og velkommen til dagens Urix-episode. Mitt navn er Camilla Holten, og jeg skal lede dere gjennom denne sendingen. I dag skal vi snakke om konflikten i Syria, og gå i dybden på hva som egentlig skjer. Vi skal også få besøk av en av FNs ledere, som skal fortelle oss hvordan FN hjelper Syria. Vi har også en programleder som har tatt turen ned til Syria for å selv snakke med en av innbyggerne. Skal vi få besøk av en representant fra FNs sikkerhetsråd, Heidi Tømmerås. Ta veldig godt mot Heidi Tømmerås. Hei og velkommen. Takk. Nå skal jeg stille deg noen spørsmål om FN, siden det er der du kommer fra. Hva er FNs rolle i Syria-konflikten? Sikkerhetsrådet FN de er nesten blitt helt lammet i konflikten som foregår i Syria. Både Russland og Kina argumenterer mot at FN ikke skal blande seg i det hele tatt. Det er da vanskelig for FN å nå områder, og de har til og med sluttet å telle antall døde i Syria. Hva mener USA og Russland er løsningen på dette problemet? Russlands og USAs ulike syn på Assad-regimets fremtid, det har vært en av de største hindringene for en omfattende og kraftfull enighet i Sikkerhetsrådet. USA mener at løsningen er at Assad-regimet fjernes, mens Russland de mener at Sikkerhetsrådet ikke skal kunne bestemme endringer i regimet. Russland mener uansett at Assad-regimet er viktig for å bekjempe IS. Hva er FNs enighet og uenighet om dette problemet? Noen av de få tingene Sikkerhetsrådet har blitt enige om, det er en løsning som planlegger partiene i konflikten og slippe inn nødhjelp til sivilbefolkningen. De er også enige om å tillate FNs observatør å kontrollere trygg evakuering av sivile ut av Øst-Aleppo. Sikkerhetsrådet er ikke blitt enige om en militær handling mot terrorgrupper. Stemmer det at USA og Russland har bombet baser i Syria? Ja, både Russland og USA har bombet. USA de har bombet et IS-mål i Syria. Og siden samarbeidet mellom stater ikke har fått en FN-mandat som tillater slike militæraksjoner på et syrisk territorium, så er en slik bombing høyt problematisk sett på fra folkerettslig perspektiv. Og så Russland har også bombet områder i Syria, men siden de har blitt invitert av Assad-regimet, så har Russland bedre folkerettslig utgangspunkt for maktbruk i Syria enn det de andre landene har. Hvordan er de syriske sikkerhetsstyrkene? En granskning fra FN har avdekket at syriske sikkerhetsstyrker har begått forbrytelser mot menneskeheten, som inkluderer massakre, kidnappinger, tortur, voldtekt og drap av sivile. Hva skjer nå da? Nå er det sånn at Mistura har forsøkt å få partiene i konflikten til å møtes i forhandlinger. Spesielt i 2016 har dette vært aktuelt. Også hvor våpenhvile har blitt innført, men det er kun midlertidig suksess. Hva er dine meninger og tanker om dette her? Nei, altså det er jo mye som skjer og det har jo pågått så lenge nå, så jeg håper jo at de kan komme til noen enigheter og få slutt på det som skjer i Syria nå. Tusen takk for at du tok turen innom, og det var veldig hyggelig. Bakgrunnen til konflikten i Syria. I Syria har det vært krig i utrolig mange år. Det er Assad-familien som er vist på bildet, og det er de som har styrt landet nå i over 40 år. Det var først Hafez al-Assad som tok makten i 1970 gjennom et militærkupp. Deretter var det sønnen Bashar al-Assad som tok makten i år 2000. Hans eldre bror skulle egentlig overta makten, men siden han omkom i en ulykke, gikk tronen til Bashar. Assad-partiet definerer seg som sosialistisk og bygger på ideologien om å samle hele den arabiske verden i en union. Syria er en etnisk stat, og ved krigen hadde ikke dette regimet møtt vestlig motstand på mange tiår. Krigen i Syria er egentlig forlengelsen og opptrappingen og følgen av den politiske opprøret mot Baath-regimet og president Bashar al-Assad vinteren 2011. Det startet som en del av den arabiske våren med demonstrasjoner mot et undertryggende regime. Mens andre opprør fører til regimeskifte, klarte fortsatt regjeringen i Damaskus ved hjelp av militærmakt og utenlandsstøtte å beholde makten.
Dette fører til at Assad-familien fortsatt sitter i makten. Den islamske stat IS er i utgangspunktet en irakisk gruppe som kjemper for egen stat. Gruppen ble etablert i 2013, men startet som en del av motstandskampen etter USA invaderte Irak i 2003. Den islamske stat er faktisk ingen stat, men en militant gruppe som har uttrykket at et nytt styresett, kalifat for den islamske verden, er opprettet. Kalifat har fått liten støtte og blir fordømt av muslimske ledere og lærere. IS gjennomfører sine handlinger ved å bruke vold og frykt for å få makten, og de anses for å være en terrorgruppe. Syria er et av hovedområdene som IS ønsker å kontrollere, men de har også utført handlinger i Europa og Nord-Afrika samtidig som de har truet Israel. IS har blitt kjent for sin brutalitet i hele verden. Måten IS bruker propaganda på sosiale medier skiller seg fra andre terrorgrupper. Dette har blant annet bidratt til at mange fremmedkrigere, over 30 000, har sluttet seg til gruppen. IS utnyttet i 2012 mulighetene den syriske borgerkrigen ga til å etablere seg i Syria. I løpet av 2015 tappte imidlertid IS kontrollen over områder i Syria. Ifølge amerikansk etterretning har IS mistet kontrollen over 20% av områdene de på det meste kontrollerte. Fra august 2014 ble multinasjonal militærstyrke ledet av USA, Operation Inherent Resolve, satt inn mot IS. Over 60 land har involvert seg i krigen, inkludert Norge. OIR angriper IS i Irak og Syria, men Norge deltar kun med militær opplæring i Irak. Etter terroraksjonen i Paris 2015 ble militærstyrken sterkere. Høsten 2015 sluttet også Russland seg militært til kampen mot Syria. IS står for et styre og levesett som er ekstremt konservativt i forhold til den islamske lovingen. Dette blir stor kontrast i forhold til den systematiske bruken av sosiale medier. IS oppfattes som en sterk religiøs bevegelse. De ser på alle andre enn dem selv, uten deres syn, som vantro. De mener at de vantro må bekjempes, og dette inkluderer andre muslimer, kristne og religiøse grupper. Nå skal vi da sette over til en av mine kollegaer som har tatt turen ned til selveste Syria. Hei, mitt navn er Torbjørn Torkelsen. Jeg har ankommet Syria, og som dere kan se er forholdene veldig dårlige, og folk er på flukt og mister familien sin, og folk får panikk. Jeg har med meg en syrisk statsborger i dag, og skal spørre noen spørsmål. How do you feel about the situation here in Syria, and how have you and your family been hit by the war? 18 من أبريل 2017 9:16 صباحا لم تستدغت الكاميرا. أيها الأحبة عظيم، الآن لقد فعله ذا بلوق لمدة السنتين تقريبا، ولدي العديد من القراء الذين من خلال النقر هنا كل يوم. Where do you sleep, and how do you get enough food? لم تحصل ذعر، لا تفعل أي شيء في ليلة الجمعة فأنه يحصل أنا لا أعرف تماما لماذا، لكني أشعر بأنني أفتقد الحياة. أنا فقط الاستلقاء على الأريكة عندما يكون Have you experienced bombing and shooting close to you and your family? وأيضا بالنسبة لقد طار حولها على مختلف المهمات على مدار اليوم، وكذلك كان تبادل الانطلاق أنار. ماذا يحدث حقا أنها بدأت فجأة، لا أستطيع في وقت سابق من اليوم أنها فقط المرضى الموصى بها هذا طقس. وأيضا بالنسبة لقد طار حولها على مختلف. I 2016 meldte Norge seg inn i giverlandskonferansen, der 60 land representerte. Hovedgrunnen var den humanitære krisen i Syria. I 2016 bidro Norge med 2,4 milliarder kroner til
Til sammen har Norge bidratt med 10 milliarder kroner. Norge har soldater i nabolandet Irak. Norge trener opp soldater og hæren til Irak i kampen mot IS. I Jordan trener Norge nå opp syriske soldater i kampen mot IS. Irak har spurt om hjelp. Syria har ikke ønsket, og Assad-familien har takket nei. På grunn av dette er Norge med i den syriske borgerkrigen. Når Norge trener opp soldater som begår krigsforbrytelser, eller at vi velger å kjempe mot Assad-regimet, medfører dette at vi har en folkerettslig utfordring da Sikkerhetsrådet ikke har godkjent maktbruk mot Assad-regimet. Den syriske borgerkrigen er en konflikt mellom myndighetene ledet av Bashar al-Assad og en rekke opprørsgrupper. Flere av opprørsgruppene kjemper seg også imellom. Russland og Iran støtter Assad-regimet, mens USA og allierte som Frankrike, Tyrkia og Saudi-Arabia består noen av opprørsgruppene og kjemper mot hverandre.